Det jeg tenker på her nå, å lage en video for dere som vil se hvordan man dyrker frem tomater. Og siden jeg ikke har noen klare enda, så blir det del 1 av 2. Så det kommer en sluttvideo som viser blomstring og frukter på den planta her. Tre steg nå i den videoen her i hvert fall, som vi skal gjennomføre når det kommer til å blande jord, forklare litt om den. Og så også litt forskjellige stadier, hva man bør gjøre og litt forskjellige tips. Jorda jeg bruker til tomater, som du lett kan lese deg til, den er porøs. Og hva er det? Altså det er mange måter å gjøre det på. Men å bruke perlitt, vermiculitt, løse opp jorda litt. Jeg sikter den alltid. Det er gjort med den jorda her. Og så prøv gjerne å sammenligne. Kjøp en jordpose på Europris. Så planter du i den. Og så prøver du sånn som det her. Og så kan du selv få vurdere om du har lyst til å legge litt ekstra sjel inn i det. Og få det så optimalt som overhovedet mulig. Jeg sikter i en sånn, altså en ristesikt, vanlig jord, fire deler, og så har jeg en del perlitt, en del vermiculitt, blander inn, så blir det sånn som det her. Og har også i det anbefales beinmel for å få opp kalsium og fosfor, for det er tomaten veldig glad i. Så ta i litt ekstra av det, eller gjør som meg, gjør det via næring. Kommer jeg tilbake til når jeg skal vise de plantene gjennom forskjellige steg, så kan du like greit gjøre det. Når jeg skal så, bare fyll en skål, gjerne med drenering, hull under. Anbefaler det, og så muligheten til å sette det som et minidrivhus. At du dekker til toppen her nå, så det holder seg fuktig, eller så bare holder du overflata vannet hver dag. Og sørg for at frøa hele tiden, altså at det ikke tørker inn. Bruker Tiny Team. Den er jeg veldig glad i. Og den videoen her, den, det gjelder gule tomater, det er ikke noe kjempeforskjell. Vanskelig å vise frøa, det er ganske små, men pakk godt opp til, sånn som her. Og strør du, eller planter dem sånn som du selv ønsker. Og så er det cirka en halv centimeter til centimeter du dekker over. Sånn som det her. Vanner du. Bruk gjerne vekstlys, varmematte. Sånne ting kan hjelpe på litt. Men tomater er såpass enkle at du får det til uten også. Det er såinga. Og så blir det når det spirer. Hvor du venter. Bare vent litt til. Det spirer. Det jeg glemte å si er at jeg bruker dropp næring og sånn nå i starten. Jeg har ikke noe å si, for det er frøa inneholder næring i seg selv til at det skal spire. Så spirer det. La det gjerne gro, sånn som de gjør her nå. Den størrelsen. Nå er det egentlig klart for å settes litt større potte alene. Det gjør du ved å ta en skje, eller at du pirker ut og sår til. Og så setter dem i gjerne 9-10 centimeters potter, sånn som her. Du lar tomatplanta di bare gro, og det er først når planta har blitt så stor som det her, det er da du begynner å få de kjennetegna hvor kalsium og fosfor for eksempel i næringa di begynner å spille inn. Se under på de bladene,
så er de ganske lilla. Det er veldig typisk. Derfor så prøv å finne en næring som har litt mer kalsium og fosfor. Det er ikke noe, planta de dør ikke eller noe, det er ikke, når denne her vokser seg sånn som den aller største, så, og du har gitt litt ekstra, så er det ikke sånne problemer, skal jeg vise. Når du potter om da, så anbefaler jeg deg alltid å se for deg den her nå. Nå skal den få sitt siste sted, holdt jeg på å si, før enten du setter den ut, eller gror den innendørs. Det er det jeg gjør med den der. Og da kan du gjerne plante den. Her er det første ekte bladet. Noen velger å klippe av det også, for å så planten så djupt. For på stilken her vil det komme nye røtter og gjøre planta både mye mer stabil og mye sterkere når det kommer til røtter. Så jeg har gjort det med den største, og det er nå vedlikehold kommer inn. Hva gjør du? Skal jeg beskjære? Skal jeg... Og når jeg viser den største nå, så har jeg ikke gjort det helt etter boka, men det er fordi jeg dyrker inne og har muligheten til å gjøre noe litt mer krevende med planta. Men jeg skal vise dere hva dere gjør. Da kan dere se her, fra jorda og opp til første stilk, så er det ikke så høyt. Så her har det kommet masse nye røtter ut. Og dette her er den ferdige størrelsen av potte jeg anbefaler, minimum. Dette er en 5 liters potte. Men du må gjerne gi opp til en 12 liter også, hvis du har lyst og mulighet. Da slipper du å vanne så ofte. Jeg vanner den her, nå drikker den planta her mye, utifra hvordan jeg har beskjært den og sånn. Men ja, du bør ha en ganske god potte før du, hvis du tenker å gro den ferdig i potta si. Så jeg filmer litt ut der nå, og viser dere hvordan den her er. Så er det egentlig ikke sånn planta dere skal se ut hvis dere skal sette den ut. Fordi denne her har alt for mye greiner. Men jeg planter den sånn fordi jeg kan, og så skal jeg vise dere hva dere gjør med planta deres. Dere har kanskje hørt om suckers. Det er de der som vokser ut i hvert greinledd. For dere skal jeg gjøre det med den her. Bare knippe den av. Det er veldig lett. De her stjeler næring og gjør at planta vokser saktere i høyden. Ønsker du en mer fyldig tomatplante og har muligheten og vet at du har nok sol og sånn, så gjør du det gjerne som meg. Jeg bevarer dem. Sånne kommer hele tiden. Det kan komme fra det stadiet her i de leddene. Det er like før det begynner å komme her, tror jeg. Fjern de, la planta vokse i høyde, og det vil hele tiden komme nye, det er flere inni her, jeg vil bare ta vare på dem, jeg viste nå hva du skal gjøre. Fjern de suckersa som stjeler næring. Og så begynner det å blomstre, og det gjør det ganske tidlig, og er du ny på det her, så er det vanskelig, jeg vet det, men du skal helst ta de første blomstene. Det trigger planta til å jobbe hardere for å vokse seg større, i stedet for å produsere frukter. Det er veldig gøy da i starten hvis det er første planta di, og så se at det blomstrer og nå kommer det, men det kommer mye mer senere, bare vær litt tålmodig. Fjern blomstene, og voks til det du føler er hva du vil oppnå. Og så lar du det eksplodere når planta er klar for det. Det er ikke så mye mer å fortelle om som jeg kommer på akkurat nå. Næring og sånne ting, er det en egen video om i en serie jeg har laget, som forklarer mye om jord og sånne ting. Så det her er del 1, og
håper dette her lærer deg noe. Er det noe uklart, så spør du meg i kommentarfeltet. Abonner veldig gjerne på kanalen. Det har mye å si for fremtidige videoer og sånn. Og så kommer del 2 så fort den her har blomstret, og jeg har fått filmet det og sånn. Og så skal jeg få laget det til en hel video, så planta, altså tomatplanta har en video som du trenger å lære deg. Takk for meg, og lykke til. Spør hvis du lurer på noe.